Dette her, det var innenfor. Jeg befinner meg i Vinje, og da på vei opp på fjellet, selveste Hardangervidda. Og om litt så kommer det en kamerat inn på den bussen som går oppover dit. Og hvem kan det være? Jo, det er selvfølgelig Lars. Og vi skal ut på en ny tur, og denne gangen skal vi faktisk ha 8 dager på Hardangervidda. Det blir magisk. Hei så folkens, nå står jeg og Lars utenfor Haukeliseter. Og hva betyr det når du og jeg treffes, Lars? Det betyr at vi skal på tur. Det skal vi, og vi har tenkt til å loffe på Hardangervidda. Ja. Hvor lenge? En ukes tid. En ukes tid? Ja, rett og slett, ass. Det er det vi skal. Vi skal kose oss med fiske. Vi skal sitte til sene kvelden og bare ljuge. Det er det vi liker best. Det er det vi liker best. Ja. Og vi tenker å ta med dere på det. Det blir helt fantastisk, og jeg tenker at den turen her, den kommer til å bli magisk, rett og slett. Ja. Gleder meg. Det er flott. Det er helt nydelig. Se på det her, ja. Hva er dette vi kom for? Dette er her vi kom for. Da har jeg og Lars faktisk beveget oss noen timer opp på vidda her. Vi kom jo sent i gang, så vi kan ikke gå for lenge i dag. Mørket kommer plutselig, så vi har lyst til å både fiske litt før vi skal legge oss, og lage litt god mat og knekke en liten bjørnunge, sånn for å feie at de endelig er i gang. Med andre ord, vi har masse viktig i gjerdet. Vi har det. Så her er det egentlig bare å finne seg en idyllisk plass, og de er det jo flust av. Akkurat nå var det ikke mye vind. Nei. Nå var det helt magisk her. Så du har ikke 70? Nei, jeg har 50. Jeg har 50, ja. Men Jeg har 1,70. Den har jeg 50. Ja, men da kjører vi den i 50 da. Ja, vi tenker vi skal kjøre sammen. Jeg skulle ikke gjøre det. Det er litt gøy da. Ja, det er greit det. Er du klar? Kjør. Det er en del mygg, men det er ikke plagsomt. Nei, ikke sånn. Testa med de der bladene da. Det hadde vært litt gøy å prøve. Det kan vi gjøre. Prøvde jo å kaste litt da, men vi ga det ikke mange forsøk før vi gikk opp og måtte lage oss noe mat. Nå blir det litt radio, en kaffekopp og masse god prat. Bare god prat. Bare god prat. God morgen. Det har vært en fantastisk natt. Jeg har sovet skikkelig godt. Og så har jeg hørt noen lyder fra det andre teltet her også, så jeg tipper at Lars er våken. Ja. Ja, er du våken? Ja. Ja, der ser du. Herregud, så vakker Jeg er. Takk skal du ha. Herregud, så vakker morgenutsikt. Det regner, det er litt sånn trolsk stemning, og vi ligger midt oppe på vidda. Kan ikke ha det så mye bedre enn vi har det akkurat nå. Det fortsetter å regne, så dette her er helt klart en av de formiddagene hvor vi bare tar det helt kulig. Heldigvis så har jo jeg og Lars plassert teltene våre såpass nærme hverandre at vi kan snakke nesten som normalt. Og så har vi bestemt oss for at etter vi har spist frokost, så tenker vi at vi faktisk skal pakke litt sammen. Så skal vi bevege oss lenger inn på vidda her. Ja, nei, nå ble det brått litt spennende. Vi kom oss opp i fjellsida her. Ja.
Og så hørte vi at det begynte å buldre. Vi jo gjennomvåte. Vi rakk ikke å få opp den tarpen før det. Jeg skal ikke si at det var for sent, men vi var i hvert fall veldig, veldig våte. Ja, det var deilig å få den opp nå, fy fader. For det er drittvær. Det skikkelig drittvær. Her har vi da masse vann som dere ser. Det har blitt en bekk. Men humøret på topp. Humøret tipp-topp. Tommel opp. Ja. Dette her helt fantastisk. Den norske fjellheimen stopper liksom aldri å levere. Nei. Det ordentlig flott her. Det vær her på Hardangervidda. Det skifter hele tiden. Sjekk den varden. Stilig. Det så deilig. Tåka bare slår i trynet. Noen drar til Palma. Vi drar til vidda. Bli med oss på tur. Der kom vi fra, og nå vi her. Og du kommer liksom ned til Jurassic World nesten, når du kommer ned fra Tåkefjellet. Det vi har valgt å gjøre i dag på grunn av dette været, bare så det sagt, det rett og slett å forholde oss til de røde stiene. Noen av de har jo blitt fjernet, men vi har jo disse vardene med tene på. Så må vi passe klokka litt også, for det blir mørkt. Det gjør det. Vi var usikre på hvor mørkt det ble, men det ble faktisk helt bekksvart. Ja, det ble det. Da har vi kommet oss i camp etter en veldig strabasiøs tur over fjellet. Til tross for pakkoser så har faktisk soveposen til Lars og soveposen min blitt våt. Det ikke bare. Ting blir mer komplisert når det vått, så det skal man absolutt ikke kimse av. Sokkene henger til tørk. Vi velger nå, som jeg har fått opp camp, at vi blir her nå til vi har fått utstyret tørt og i orden. Superman Lars! Wow! Har du lyst til å låne en våt sovepose? Nei. Nei, det var ikke det der. Ai. Det noe eget å tørke soveposen på den måten. Ja, det noe eget. Vi har fått opp ikke bare 1, men 2 tarper for å få mest mulig område mellom oss. Og sånn ser det altså ut nå mellom teltet til Lars og meg. Du har ikke spist på lenge. Nei, nå det eneste jeg spiste i dag, bare noen nøtter og en Kvikk Lunsj, så det begynner å bli 5, 6, 7 timer siden. Før du snur her, skal jeg vise dere noe. Den har jeg ventet lenge på. Denne her. Ja, den har du fortjent. Ja. Skål. Det ser jo nydelig ut. Så vi skal kose oss litt ekstra nå etter en veldig lang og der fikk jeg faktisk melding på satellitten av min kjære kone, så da har hun også fått melding om at det snart natta. Så da sier vi samtidig natta til dere. God natt alle sammen! Natta! Nå det heftig regnvær, altså. Det bare pøser ned. Klokka 2 på natta, og hverken jeg eller min gode nabo her har klart å falle til ro. Og det ikke så rart, for dette litt mer enn bare et vanlig sendregn. Lars her ligger 2 meter unna meg, men jeg klarer ikke å høre hva han sier. Vi har sjekket tarpene, de sitter på. Får vi bare håpe at de fortsetter å gjøre det. En oppsummering kommer i morgen. Dette var en hustrig natt, hvis det noe moderne å si. Jeg klarer ikke å gjette hvor mange meter i sekunder vind det var. Vi var veldig usikre på om den tarpen skulle holde. Det har den gjort. Så det å våkne til disse omgivelsene, det anbefaler jeg alle. For dette her, det helt eksepsjonelt.
Det er ikke noen planer for i dag. Vi skal ikke bevege oss, skal ikke gjøre noen ting. I dag skal vi bare være i teltet. Vi skal spise, sove, gå noen turer kanskje, bort på det store vannet her borte. Kanskje vi får prøvd stanga der. Ellers så er det null og nada. Før jeg går inn i teltet så kan jeg vise litt hvordan vi har gjort det. Her har vi 2 ultralighte tarper, en i front her, som ligger over den andre. Og alle bardunene har vi lagt ned med steiner på. Og sånn ser det altså ut bak, sånn at vi kan ha det lunt mellom teltene våre. Vi kan snakke til hverandre. For i går så blåste det så fælt at det var nesten umulig å høre hva den andre sa, selv om jeg var der, og Lars var der. Det er helt utrolig. Det er helt rått. Dette er et fortress. Ja, det er det. Det er bare akkurat det det er. Og mens det kokes vann til kaffe, og tørkes klær, så driver vi jo med multitasking. Her sendes det også meldinger hjem via en sånn InReach. Her lønner det seg å ha en sånn en. Anbefaler alle det. Når du er i den norske fjellheimen, så er sjansen for å få signal egentlig ganske dårlig. Så der kom det melding fra fruen. Så er det bare å svare der, så vil de være trygge på at jeg har det fint. Og så får jeg høre at de har det fint. Da er vi på plass på denne fantastiske holmen. Sjekk de kulissene. Helt nydelig. Lars har gått i gang allerede. Jeg skal også prøve å gjøre noen kast. Skitt fiske. Det blåser greit. Inni den der vika der så var det utrolig grunt. Både Lars og jeg mistenker at det kanskje kan være et typisk vann som er helt klakket til bånd på vinterstid. Her løper det harepuser og sauer. Så det kan hende det er enklere å få kanin og sau enn å få fisk akkurat her. Men vi gir det et forsøk. Vi har vel egentlig prøvd alt vi har i skrinet. Spinnere, skjeslukker, boblere, synke, suspending. Der holder jeg på å gå bakover. Det var vel akkurat det som manglet. Men nå har vi litt proviant vi skulle få spist opp. Så da går turen tilbake i teltet. Vi må jo si det at man er jo ikke voksen før man innrømmer at man er barnslig. Nei, det er akkurat det. Og fiskesprett, man glemmer jo at det eksisterer. Det var det eneste vak jeg har sett i dag. Ja. Men det er noe eget med fiskesprett på. Det er noe eget med fiskesprett på Hardangervidda. Nå blåser det godt. Da må vi passe på. Vi må ha masse stæsj vi skal tørke. Her er sekken til Lars. Og her er sekken til undertegnede. Og her er da resten av garderoben vår. Turbukse, flanellskjorter. Så nå satser vi på at utstyret er tørt til vi skal bevege oss videre i morgen. Norge, ass. Det er flott. Ja, det er veldig flott. Jeg er så superimponert over det tarpoppsettet vi har fått til. Vi snakker 2 ultralette tarper. Den ene her er jo falkebær, og den andre her er en amok-tarp. De har masse festepunkter, så det hjelper veldig. Så har vi prøvd å ligge så lavt vi kan. Derfor har vi kuttet ut noen ledd på tarpstengene som gjør det mulig for oss å faktisk lage et sånt lite hus under her da. Herlig!
Oi, oi, oi. Nok en solsynsdag her på Hardangervidda. Da har gutta funnet ut at vi tok ned tarpen. Det ble litt klarvær. Vi ser blå himmel over oss. Selv om det blåser mye, så skal det blåse opp mot 60 i kastet i morgen. Da vil det ikke stå og pakke ned tarp. Her går det i ett hele tida. Ja, det gjør det. Ja, så vi må bare jobbe på, og så ser du at det er regnskuer ikke mange kilometerne bort her. Vi holder det gående med radioen i bakgrunnen. Det er jo hyggelig. Det ble brått skikkelig kaldt, og det kom en skikkelig kald vind. Vi fyrte litt primus, og fikk egentlig kosa oss litt, men nå er det faktisk tid for å legge seg. God natt. Tusen takk for at dere følger. Så ses vi i morgen. Det har vært en kald og hustrig natt. Det har blåst skikkelig. Det har vært ganske kjølig. Nå er jo klokka sånn 6 eller noe sånt. Så det er litt tidlig på'n i dag. Jeg tenker vi skal være litt på offensiven ettersom vi skal videre. Her isregner det, så her måtte vi ha på oss vanter, så vi ikke skulle få noen forfrysninger på hendene. Det ligger faktisk snø i dalene, og vi er fortsatt i juli måned. For en mektig natur. Det er helt rått. Dette er nydelig. Det er helt nydelig. Da sitter jeg i teltet i ny camp, og jeg skal vise hvordan campen ser ut. Men jeg måtte rett og slett ordne meg en havregrøt, fordi jeg har ikke spist noe særlig av mat og regne i dag. Så det trengte jeg sårt. Akkurat nå var det skikkelig digg i teltet, men her er vår nye camp. Enda et nydelig sted. Her er fotomodellen vår. Uansett. Varde 1, oppreist med doble barduner, rund baut. Det er ikke en vind i verden som tar og flytter på disse teltene her. Det har vi erfart med natta som vi hadde natt til i dag. Vi la oss til i teltene våre, og så er det såpass mye vind og isregn at ingen av oss hadde lyst til å fiske. Men vi tenkte kanskje vi skulle gjøre noe vi ikke hadde gjort så mye av i dag, nemlig å gå. Så det gjorde vi, og da tok vi like gjerne og gikk opp hit. Da skal vi gå på den toppen der. Så kan det hende det er et mobilsignal også, uten snev av motivasjon. Jeg skal ned etterpå og sjekke hvor høyt det er. Når jeg finner ut av det, så kommer det opp her. Det ble noen høydemeter nå fra camp, men nydelig da.
God morgen, folkens, for en nydelig ny dag her på Hardangervidda. Klokka den vel typ 8:15. Jeg har nettopp våkna, og det jo langt på dag til meg å regne. Men det skyldes nok at dette her den første natta hvor det ikke har slått i duken og vært skikkelig vær. Vi har ikke fisket så veldig mye på denne turen. Vi fisket vel 20 minutter på forrige camp, og så la vi ned en halvtime i går. Og da sto jeg på den odden her, og så fikk jeg fjellørret. Se på dette. Ja, se her. Jeg får den ikke hele inn i kamera, men det jo en stykke flott fjellørret. Hardangerviddans første fisk. Helt tilfeldig at vi fant ut at vi skulle fiske litt. Her kom den. Yes! Utrolig flott fisk da. Men det var sent. Det begynte å bli mørkt ute. Vi hadde planer om å gå og legge oss. Vi har utrolig mye proviant, så den fisken ble sendt ut igjen mens den fortsatt var vital og livsglad. Med på denne turen så har jeg med meg filterkaffe og et filter som ser sånn ut. Det et nett lite filter som kan bli helt flatt, men som man kan sette opp på koppen. Det noe eget når det lukter filterkaffe i teltet. Jeg våken, Lars. Det noe eget å sove lenge. Morgen, morgen, morgen. Du påkledd du også, ja? Det var kaldt i natt. Det var kaldt i natt, så jeg sover sånn hele natta. Det ikke mange gradene. 2-3 eller noe sånt? Ja, men med vinden så det nede på minus, sier jeg. Ja, det nok effektivt kuldegrader, altså. Men lue og bøff, det bruker vi jo hele året. Ja. Når vi sover ute. Ja, du mister jo halvparten av varmen gjennom skallen og øvre etasjen, så det bare å kle seg på. Du har jo ikke noe hår på huet, så du må jo passe på. Nå det slutt på fornærmelsen, og nå må jeg inn og drikke kaffen min. Ja, det ga en hele forrige. Hytte. 3+2. Telt. Ja, Jeg trives bedre i telt. 3+2. Ja. 2, 3. Det blir ikke noen 6 der nå. Ja. Det vel egentlig, ja. Man har fått en 6 her, så har jeg fått det høyeste man kan få. Ja, dette var jo hyggelig. Da gikk vi en tur på rundt 20 minutter fra camp, og her har vi Hellevassbu. En flott hytte, men vi, Lars, vi teltfolk. Ja, det blir litt for sosialt for oss. Det gjør det. Det hyggelig med en sånn time, halvannen, og så må vi komme oss og gå igjen. Ja, vi trives best i Nordtenta våre. Men vi fikk jo gjort unna et par jazzirunder der, hvor undertegnede da slo på stortromma og vant overlegent. Lars her fikk trumfa gjennom at vi skulle kjøre en runde nummer 2, og da vant han med 1. Jeg skal ha det. Veldig gøy. Men det var hyggelig. Vi traff 2 ganske hyggelige gutter der, som heter Ulrik begge 2 faktisk. Veldig kult gutter. Men nå går ferden vår videre. Nå skal vi tilbake til camp, og der skal vi nyte kveldstimene. Det veldig gøy å gå på disse brune og sånt da, selv om vi liker å gå litt off-road, så det veldig forseggjort. Det klart, og det gjør at det lettere for folk å komme seg tryggere over både elver og bekker og litt sånne ting da. Ja. Så at da blir jo naturen litt mer tilgjengelig for flere folk. Jeg tenker jo utelukkende at det positivt. Tenk på de som på en måte mangler noe da. Har ikke mat, mangler strøm og så videre, så har de faktisk en DNT-hytta der som kunne stille med sånne ting. Og det kan være helt kritisk. Det kan faktisk stå om livet. Ja, uten tvil. Og de hadde ganske stort kjøkken der inne med turmat og diverse ting, og pannekaker som vi har tatt med oss. Ja, ikke sant? Utrolig hva den sola gjør, ass, når det først kommer på teltduken. Herlig! Men vi skal ikke tilbringe tid i teltet nå. Nå skal vi rett og slett bare nyte det fine været. I stedet for å sitte og surmule i teltet nå, så det bare å komme seg ut.
Da tar vi med oss disse artige groundsharene våre, sånn at vi kan sitte helt nede i lyngen. Gode de, altså. De er veldig gode. Ja. Så har vi tatt med oss fiskestengene, for nå spiller været på vårt lag. I hvert fall et lite kvarter. I hvert fall et kvarter. Det endrer seg fort her i fjellheimen. Åh! Herlig. Da har vi kommet oss inn i teltet. Været skifter jo hele tiden, så vi har bestemt oss for å rett og slett kjøre noen trøstepannekaker. Egentlig bestemt meg for at vi ikke skulle bruke flytende smør, men jeg hadde litt igjen i bånn her. Klarte selvfølgelig å ha i for mye vann, så konkluderingen da, det var å rett og slett fylle på med ekspresshavregrøt. Så da blir det havrepannekaker til middag. Jeg må innrømme det, at det ser jo ikke ut som noe Michelin-restaurant-mat dette her, men jeg tror det vil smake godt. Kanel og sukkerblanding. Kan hende dukker opp en eller annen rosin nå, for jeg har puttet det oppi her. Jeg må bare finne gaffelen min her. Den har mistet den ene tanna, men det går bra. Der. Dessert på vidda. Jeg gir det 5 av 5. Og da blir det 5. For det er bare jeg som skal vurdere. Skål, sjef! Skål! Deilig! Den var god. God lørdag, Lars! Det var god lørdag. Og god lørdag til alle dere som følger med også. Jeg tenker vi må bryte opp litt. Vi må bryte opp all den kaffen med noe annet. Ja. Nå skal jeg gjøre noe som er helt nødvendig, men som ikke er spesielt lystbetont når det ligger varm og god i soveposen og slumrer. Og pusse tenner. Men det er helt nødvendig. Vannet her er jo helt nydelig. Det er bare å få det gjort. Og med det sier vi natta fra kamp. Det er søndag og dag 6 på vår lille ferd her på Hardangervidda. Og igjen våkner vi da til regn på duken. Det har egentlig vært en gjenganger fra dag 1, at det har regnet jevnt hele tida. Egentlig helt utrolig at vi har klart å holde alt tørt. Så fort det er noen øyeblikk hvor det er 0 regn og masse vind, så bare tar vi tinga ut, og så får vi lufta det tørt, og så tar vi det inn igjen, og så er det en ny skur. Så det er egentlig sånn det foregår her. I dag skal vi pakke ned camp, og så skal vi bevege oss hjemover, i retning hjemover. Men aller først, kaffe. Snart skal vi få på oss turbuksene. Lars, har du fått på deg skallbuksa da? Det har det. Ja. Jeg har vært proaktiv, men jeg har fortsatt liggeunderlag opp og sånt. Da. Ja. Det er litt å jobbe med. Da er sekken på ryggen igjen, og campen er pakket ned. Eventyret fortsetter, men det blir da en retrett i retning Haukeli. Så vi får se hvor langt vi kommer, og det blir jo utrolig spennende å se hvordan været blir. Om det spiller på lag. Høyst sannsynlig ikke, men vi får se hvor langt vi kommer, og så holder vi dere oppdatert. Da har vi kommet til et vakkert vann som vi beit oss merke når vi gikk andre veien mot Hellevassbø. Så her har vi valgt å stoppe litt. Vi har gått et par timer nå med sekka våre, så det var deilig å få av sekken. Men da skal vi prøve fiskelykken. Ta oss 20 minutter før vi går videre. Og en napp, Lars! Ja. Da har vi gått noen timer i dag. I hvert fall gått en time drøyt siden vi fisket. Ja. Nå skal vi opp ved skaret her.
Når vi skal opp her, så blir det ikke noe filming. Her må vi bare konsentrere oss, sette en fot foran den andre, se ned og følge med. Her er det ikke rom for å miste konsentrasjonen. Det er så mye løse steiner her, og tråkker du feil, så blir det med skråningen ned. Og det har vi ikke mulighet eller tid til, så her må vi bare passe på. Holde tunga rett i munnen, og føttene rett i skoa, som Lars sier. Ja. Så begir vi oss ut på utfordringen. Sangen Sommeren er kort. Den er veldig aktuell her. Vi er på 2. august. Her er det snø. Man får pumpa til å gå her, altså. Mens vi klager på dårlig vær, så står Søven her og koser seg. De ser ingenting. Da har vi... Oi. Faen. Mistet på bakken, men i fjellet så er det ikke 3 sekunders regel. Hvor lenge er det her, Lars? Her er vel et år, tenker jeg. Så kaldt som det er her. Ja. En proteinbar fra Real. Cranberries. Veldig god, den. Du har kjørt deg en liten... Quick Lunch og litt sånn nøtteblanding. Ja. Det hjelper veldig bra. Og så er det viktig å drikke før man blir tørst, og så må man ha i seg næring før man kjenner at man blir tom for næring. Rett og slett være litt føre var, for hvis du går på en smell her, da er du ferdig. Da dabber du. Ja, da kommer sauen og så tar den det med hiet sitt. For sauer, de har hi her oppe. Ja, står i midt i bakken i et fjell, og så kommer det fader ikke oppover. Og ikke bare det, men både krampe og andre ting tar deg mye raskere hvis du ikke har energi. Men det er helt utrolig, her får vi ikke krampe. Men på tarptur på Froland, der får vi krampe da. Vi knapt nok rører på oss i camp i 3 dager. Nei. Det er klart, da tar vi kramper da. Vi har fortsatt et stykke igjen å gå, men vi har gått mellom 7 og 8 timer. Klokka mi viser faktisk over 35 000 skritt i fjellheimen med 40 kilo sekk. Han veier ikke 40 nå da, kan trekke noen kilo. Nei, det går jo opp og ned hele veien. Men det er viktig å gjøre sånn som vi gjør nå. Ta 1 minutt eller 2, få igjen pusten, men ikke bli kald, og så begynne å gå igjen. Hvis det der hadde vært fint, eller bedre i hvert fall, så hadde vi liksom tatt oss tid til å sette oss underveis og koke opp en kaffekopp og sånn. Ja. Men når det er som nå, så må du bare jobbe. Fordi du blir pissekald av å stå rett opp og ned. Så det er ikke noe kjære mor her. Noen drar på puben, vi stikker til fjellheimen. Ja. Nå ser det i hvert fall ut som vi slipper tåka. Og det er jo litt kult da, for da får vi virkelig se hvor høye noen av disse fjellene er. Og så kjenner man på en sånn skikkelig mestring. Kom deg opp på vidda, gå med tung sekk, gå i all slags vær. Skal jeg love deg, du kjenner mestring. Så det er mitt tips. Over og ut, Kari og Knut. Går det an? Altså i det landskapet her nede, det er ikke en sau engang. Det er jo her dere skal være. Se. Ser du teltplassene, Lars? Det er jo bare vann her. Ja. Nei, det er ikke langt til camp nå. Nei, det er ikke det. Jeg skjønner det. Da går vi litt videre, og så er det camp. I går kveld, når vi kom til camp, så var det egentlig bare ett fokus, og det var å få opp teltene, og komme seg inn, få tatt av seg det våte, og rett og slett bare få lagd noe mat. Utover det så lot jeg kameraet ligge. Jeg var helt ferdig, sånn rent fysisk og mentalt. Så det var digg å bare rett og slett komme seg ned i påsen og ligge i den mens jeg spiste en real turmat. Det ble jo faktisk rundt 9 timer gang i går, men nå skal vi være her i 2 netter før vi skal traske ned til Høkeliseter, som ligger en 3-4-5 kilometer unna, sånn at vi rekker bussen på tirsdag. Ja, en rolig start på dagen. Ja, deilig. Du er ute og trasker? Ute og trasker litt, det må til. Ja. Det var jo så fantastisk godt med sånn kjøttsuppe nå.
Nå har sola forsvunnet, jeg har tatt på meg ullgenseren, men allikevel så velger jeg å sitte ute fordi det er opphold. Kjørt på med litt solid mengde pepper oppi her. Ikke fordi jeg må, men fordi jeg synes at alle supper skal være godt peppra. Jeg rakk ikke å si det, og jinxa i den, Lars. Nå begynte det å regne. Ja, jeg skal spise opp den suppa her. Den holder meg i hvert fall varm og god. Oi. Det var det siste kvelden da, kompis. Ja, og jaggu fikk vi ikke sol, Lars. De siste 20 minuttene, 30 minuttene av dagen. Så deilig. Deilig. Så blir det en liten avslutning i morgen da, selvfølgelig. Vi gjør jo det, men altså det er her, dette er vår siste kveld. Det er liksom, og nå er vi der. Det er sol, jeg har fantastisk utsikt. Det er kaffe på G. Ja, nei, det er... God morgen, folkens. Klokka den er straks 7:30. Jeg er ganske sikker på at det er skikkelig fint vær. Sola står på teltveggen, og det er første gangen under hele oppholdet vårt at sola koker. Utrolig deilig og rart å våkne til et så varmt telt. For nå mistenker jeg at nå ser vi alt av fjell og alt av de vakre omgivelsene rundt oss. Ikke noe vits i å ligge i teltet lenger nå. Nå må vi komme oss ut. Jeg tipper du har tenkt å ta kaffen i sola i dag. Ja, må det. Det er jo så fint vær. Ja, dette var helt sykt. Altså, jeg visste ikke at sånt vær eksisterte engang. Jeg. For et vær! Fikk jeg montert solcella også, og den genererer jo nå hurtiglading. Helt utrolig, altså. Ja, Lars, han har jo rigget opp til dans her borte. Kaffe, om ikke noe annet. Så da blir det å finne turstolen og radioen. Og så får vi ta en kaffe før vi setter i gang med å rigge ned camp. Var endelig på tide med litt kaffe. Åh, fantastisk. Jeg savner trekoppen min litt da, når du har med deg din. Men ettersom jeg har holdt på med filterkaffe på tur, så... Ja, da er det greit å ha litt dybde på. Det er det. Det blir det siste kaffeskål i camp. Det blir det faktisk. Litt vemodig da. Ja, kjempe. Ja. Jeg ønsker det skulle vært en uke eller 2 til på tur. Det har vært helt nydelig. Det her er jo det optimale fiskeværet igjen. Ja. I dag kunne vi stått opp tidlig, bare stått og kastet. Time på time på time. Ja, Og fjellet viser seg fra en helt annen side. det er noe helt annet. Du får litt mer tid til å se rundt deg. Ja. Alt er så mye lunere og snillere. Vi har jo fått sysselsatt oss. Det er ikke noe problem. Det er ikke noe problem å få timene til å gå, nei. Det er helt sikkert. Da er det bare sjarmøretappen igjen, og på vei ned, retrettruta vår til Haukeliseter, så vi dette stedet hvor vi måtte søke ly. Her er jo plassen vi måtte hive opp et tarp i hu og hast når det begynte å lyne og tordne, og det bøtta ned. Vi kunne ikke gå over de toppene her når det lynte, så her satt vi og holdt på den tarpen for harde livet og satset på at det skulle gå greit. Vi gjorde jo det da, men det er litt sånn gøy å se det i ettertid. Alle dere som skal opp på Hardangervidda og det begynner å bli dårlig vær, her er en fin plass så lenge du har med tarp da, og ta en liten rast i uværet.
Ja, da har vi kommet oss fram til Haugfjellsetet, Atle. Ligger nede i veien her. Det har vi. Det betyr jo faktisk slutten på denne turen. Det gjør det, dessverre. Det er alltid godt å komme frem. Ja. Men var vi klar for det nå? Nei, egentlig ikke. Nei, nå var vi helt i bobla, og plutselig så hører vi biler på motorveien her nede. Begynner å møte litt folk og litt Ja. Men det har vært fantastisk. Vi har fått kjenne på alt. Ja. Det har vært en helt rå tur. Det blir mye minner fra denne turen her. Kan vi ikke gjøre annet enn å takke for turen. Takk for laget. Det har Ja. vært helt rått, og jeg gleder meg masse til neste tur. Jeg synes vi funker bra på tur sammen. Ja, vi gjør jo det. Så Og nå har vi vist det for 3. gang. Og vi har fått 3 forskjellige, helt vidt forskjellige turer. ja. Nå en uke i lag, så det er klart, du lærer å kjenne en person ganske godt Gjør det. på en sånn tur. Så med det så avslutter vi denne turen fra Hardangervidda. Og så har jeg lyst til å takke alle dere som følger både meg og Atle i både sosiale medier og som stikker innom kanalen og titter. Dere som lurer på ting, ikke vær redde for å spørre. Vi prøver å svare ved beste evne. Så blir det snart flere turer. 100% flere turer med meg og Lars. Enn så lenge. Ses neste gang. Fantastisk. Det er bra det.